Dere er da SCP. Hva er det det står for egentlig? Ja, du kan si det. Det står for Seljord City Players. Det er liksom undergrunnsrappen fra Seljord. Det viser at det finnes underground i Seljord. Hva er det dere prøver å oppnå her? Karrierestatus sammen med 50 Cent og G-Unit. Som kommer og får vår splattkontrakt under. Stjernestatus. Peace. Peace.